Men altså, du og Charlotte, dere vant jo. Ja. Og det forstår jeg godt. Vi kan jo se på deres opptreden også. Det her gruer jeg meg mest til å se det. Jeg har ikke sett det her selv. Show me how you do that. How you make me want you so bad. Not used to give so much attention, but you give me such satisfaction. When you dance with me on the floor, giving me wow, wow, wow. Altså, hallo, jeg visste jo at Charlotte kunne synge som bare det, men Christian også, herregud. Altså, de kan ta VG-lister med storm, det er det ingen tvil om. Baby, just hold me tight. It's the only thing I want is you by my side, here in paradise. Forever, baby, no, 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 nothing. Hvordan var det å se det? Der har vi det. Der har vi det. Spesielt. Du har jo et lite sangtalent, da. Ja, i hvert fall et som blir oppdaget nå, for det har jeg alle ikke sunget til en hvit vegg en gang før. Oi, du har ikke det, nei? Nei. Men nå har jeg jo selvfølgelig vært igjennom diverse sang-sessions, da. Ikke, for, ikke det at jeg går og synger så mye sånn av fri vilje, men, men nei, det er tydeligvis noe der. Ja. Så når jeg bare utfordrer det, så viser det seg at folk synes noe det ikke høres helt ille ut. Nei, du fikk jo skryte av Marielle her også, VG-lista, og det er ikke måte på. Ja, et steg av gangen, tenker jeg. Sikter ikke dit med en gang, liksom. Nei, det er fint å se det nå, så kan man la det synke litt inn først. Ja. Men når du ser det nå, er du fornøyd med egen innsats? Ja, innsatsen min, det var jeg helt klart fornøyd med allerede rett etter opptreden, fordi at jeg visste at ja, det her skal jeg vinne, og jeg øvde fra jeg våkna til jeg liksom var ferdig. Og ja, nei, det, så jeg er veldig fornøyd når jeg hører det også, for det var egentlig ikke så ille. Men det må det jo være noe rart her. Kanskje de har vært og tunet inn noe, jeg vet ikke. Eller er det meg, jeg vet ikke. Jeg tror det bare er deg, altså. Ja, okay. Nei, men det er kult, det. Jeg synes det var en fortjent seier. Absolutt. Ja? Ja, det var, den var ingenting annet enn fortjent. De andre var ikke halvveis på flaggstangen, vil jeg si, så.